I dag skal vi snakke om ungt utenforskap i Norge. Altså unge voksne som står på utsiden av arbeidslivet og utdanning. Og vi starter med vinneren 1A. Dette er jo barna som, en representasjon av barna som ble født i Norge i 1992. Så dette bildet når de begynte på skolen, 1A, det var jo da i 1998. Da var de jo 6 år gamle. Og i det, dette er jo et kull som bestod av ca. 60 000 barn som ble født da i 1992 den gangen. Men jeg følte disse barna fra 92-kullet frem til de var 18 år gamle, altså på foten da, eller på starten av voksenlivet hvis du vil. Og da er vi jo i 2010, og så fant jeg at nesten 1000 av disse barna starter voksenlivet som 18-åringer på NAV med sosialhjelp. Altså det siste sikkerhetsnettet vi har i velferdsstaten vår. 1000 av de ca. 60 000, når de blir 18 år, kommer på NAV og trenger sosialhjelp. Og hvis du tar forhold til vinneren 1A, så tilsvarer det altså 41 hele skoleklasser som starter voksenlivet sitt på NAV med sosialhjelp. Glem uføretrygd og dagpenger og arbeidsavklaringspenger, vi snakker bare sosialhjelp nå. Og så følte jeg det kullet videre, for at disse 1000 da, som startet voksenlivet med sosialhjelp, hva skjer med de? Da gikk jeg frem til de var 25 år gamle, altså det vil si 7 år senere da, i 2017, for da er de jo godt i gang med voksenlivet sitt. Og hva har skjedd med de 1000 som startet som 18-åringer med sosialhjelp? Jo, vi finner at nesten halvparten, sitter fortsatt i trygdesystemet. Nå er det jo ikke bare på sosialhjelp, nå kan de være på dagpenger og arbeidsavklaringspenger og kvalifiseringsstønad og mye rart, men de er fortsatt i NAV-systemet. De kommer seg altså ikke ut. De er virkelig, virkelig vanskelig for de som debuterer på NAV som 18-åringer å komme seg ut av systemet, selv 7 år senere. Og så er det jo klart at det kommer jo hele tiden folk fra den årgangen. Det kommer jo fra 92-årgangen inn på NAV-systemet når de var 19, når de var 20, når de var 21 og så videre. Sånn at når de som kommer til 2017 og denne årgangen er 25 år gamle, så har vi hele 12 000 av de som er i et utenforskap fra arbeidslivet eller fra utdanning. Og det tilsvarer altså 500 hele skoleklasser bare fra den 92-årgangen, når de var 25 år gamle. Og tenk litt på det. De står helt på utsiden av det ordinære arbeidslivet og ordinære utdanningsinstitusjonene våre. Og det er mange grunner til at dette skjer, men jeg tror hovedutfordringen er som følger. Mange av disse unge voksne som vi har i NAV-systemet, de sliter med 2 ting. Og det ene er at mange av de har psykiske lidelser. Altså vi har veldig mange unge voksne i dag i 20-årene, som enten er sykemeldt, eller på arbeidsavklaringspenger, eller til og med på uføretrygd, hvor legen har sagt at her er det en diagnose innenfor psykiatri. Så 63 000 unge voksne i 20-årene, sånn, mer eller mindre til ett hvert tid, er i den situasjonen. Altså legen har konstatert med en sykemelding eller legeerklæring at den unge voksne har en psykisk lidelse. Så det er mange som sliter. I tillegg så er det alt for få som klarer å fullføre videregående skole. Sånn som det er nå, så er det ca. 20% av alle de ungdommene våre i 16-årene som begynner på videregående skole, som ikke klarer å fullføre innen 6 år. Altså de makter ikke å fullføre videregående skole. Og det er jo bare blant de som begynner. Vi vet jo at det er et par prosent av alle 16-åringer som aldri begynner på videregående, som ikke engang starter der. Og det er et problem, fordi de som ikke har videregående skole, de vil møte høy arbeidsledighet. Hvis du kommer ut i arbeidslivet og ikke har videregående skole bak deg, så vil du møte en arbeidsledighet som er 2-3 ganger høyere enn for de som har klart å fullføre videregående skole. Og det skjer jo fordi at de yrkene som i gamle dager man kunne få hvis man var skolelei eller ikke skoleflink, eller hva vi nå en gang kalte det, det hadde masse yrker å velge mellom. De kunne begynne på fabrikken, de kunne dra til sjøs, til skauen, ikke sant? Det var masse muligheter. I dag så får du jo ikke engang sitte i kassa på Kiwi hvis ikke du har vitnemål fra videregående. Så deres arbeidsledighet er mye, mye høyere enn alle oss andre i samfunnet. Og i tillegg så er det sånn, og det kommer som en konsekvens av det, at arbeidstilknytningen vår i Norge, den har blitt bedre og bedre de siste 10-20 årene. Vi får en mye mer stabil arbeidstilknytning til arbeidslivet. Det betyr mindre midlertidighet, mindre deltidsstillinger, mer stabil lønnsinntekt. Men det er et unntak til det, og det er de som har lite eller ingen utdanning. De har fått en mer ustabil tilknytning til arbeidslivet. Og det er litt av den samme grunnen. Yrkene for dem finnes i mye mindre grad nå enn de gjorde før. Så hvis du møter høy arbeidsledighet og får en dårlig tilknytning til arbeidslivet, så skal vi ikke være overrasket over at det fører til økt utenforskap og potensielt
fattigdom, eller vedvarende lavinntekt, som det heter så fint. Og vi vet nå altså, at i 20 år alene i Norge så har vi ca. 120 000 unge voksne som lever i et utenforskap. Som ikke er i arbeidslivet, som ikke studerer, ikke er selvstendig i næringslivet eller noen sånne type aktiviteter. Og vi vet også at hvis du ikke har jobb, så er sannsynligheten for å leve i fattigdom mye, mye større enn hvis en i familien har inntekt. Og det er jo helt naturlig. Så normalt i Norge så er vi har 8% av husstandene våre lever i det vi kaller vedvarende lavinntekt, eller fattigdom da. Men hvis ingen i husstanden har inntekt fra arbeid, så er 42% i fattigdomsgrensa. Så det viser bare viktigheten av å ha arbeid. Og så kan man tenke at dette er jo ille. Ikke sant? Man sliter med psykiatri, man klarer ikke å gjennomføre videregående, man møter høy arbeidsledighet, får en dårlig tilknytning til arbeidslivet. Det igjen fører til utenforskap og kanskje til og med fattigdom. Men det er faktisk ikke det verste. Det verste kommer nå, for dette går nemlig i arv. Vi gir på en måte denne situasjonen videre til barna våre. Eller de som er i den situasjonen, gjør det. Og det er jo egentlig det verste. Og vi kjenner dette fra den positive siden. To mennesker som gifter seg, som begge er høyt studerte, høy sannsynlighet for at barna kommer til å studere. Men det funker denne veien nå, dessverre. Og derfor så er det tre hovedområder som skaper fare for utenforskap og fattigdom. Eller lavinntekt, som det heter. Og det er så enkelt og greit at det er hvis du har lite utdanning, hvis du ikke har jobb, eller hvis du har dårlig helse. De tre hovedområdene er det som ofte leder inn i utenforskap og fattigdom. Og så er det sånn pussy nok kanskje, men fattigdom, det kommer også øker sannsynligheten til å oppleve nettopp tre hovedproblemer. Så hvis du er fattig, hvis du har lav inntekt, så vil du i mye større grad enn andre oppleve tre ting, og det er lite utdanning, ingen arbeid og dårlig helse. Så dette er fullstendig sirkulært, og det går dessverre i arv. Og vi trenger ikke å liksom tenke på det engang. Vi kan bevise det i våre egne tall. Og jeg gjorde en øvelse en gang. Jeg så på hva driver ungdommen vår med. 18-25 år i Norge. Hva er det de holder på med? Og da var jeg interessert i arbeid og trygd og utdanning. Og jeg fant at veldig mange av ungdommene våre mellom 18 og 25 år, de er i arbeid eller har en eller annen arbeidstilknytning. Kanskje fulltid, eller kombinert med utdanning, eller kombinert med en ytelse fra NAV. 81% av ungdommene våre har en tilknytning til arbeidslivet. Og så er det selvfølgelig veldig mange ungdommene våre mellom 18 og 25 år som studerer. Over hver fjerde gjør det, går i høyere utdanning. Og så er det selvfølgelig noen som er på NAV. Sånn er det. 8% av alle ungdommene våre mellom 18 og 25 år har en eller annen tilknytning på NAV med en eller annen ytelse. Men så tok vi og så, ok, dette er alle ungdommene våre. Hva med de som kommer fra et hjem da? Hvor en av foreldrene fikk sosialhjelp når disse ungdommene var 10-17 år. Som en slags markør på at de kanskje ikke har hatt helt enkle oppvekstvilkår. Og da så vi litt til vår skrekk at deres arbeidstilknytning er mye lavere enn for alle andre. Så hvis de kommer fra et hjem hvor en av foreldrene fikk sosialhjelp når de var tenårene, så var det bare litt over 60% i arbeid. Enda verre, veldig få av de er i utdanning. Bare 14% av disse ungdommene er i høyere utdanning i dag. Og selvfølgelig over dobbelt så mange av de er tilknyttet NAV med en eller annen ytelse, en eller annen oppfølging. Og uten at det spiller noen stor rolle, vi tok oss ut tall for å se på hvis begge foreldrene på ulike tidspunkt fikk sosialhjelp når disse ungdommene var unge, så var tallene bare enda verre. Lavere arbeidstilknytning, enda færre utdanning og enda flere på NAV. Så de omgivelsene man vokser opp i, det har masse å si det. Og her illustrert ved bruken av sosialhjelp hos foreldrene før de ble 18 år. Og da er det kanskje greit å bare ha i bakhodet at det er mange barn som lever i og sitter i denne situasjonen. I fjor, eller 2020, så hadde vi 65 000 barn som lever i familier som fikk sosialhjelp minst en gang i løpet av 2020. Og kanskje enda mer skremmende, vi har 32 000 barn i Norge som lever i familier hvor de fikk sosialhjelp i minst 6 måneder i løpet av 2020. Og på toppen så har vi nesten 20 000 barn som lever egentlig fra sosialhjelp hver eneste måned, altså hele året. Foreldrene får sosialhjelp hver eneste måned. Og disse står i høy risiko for å havne i den situasjonen som jeg nettopp viser dere. Og det kan jo gi oss et veldig nøkkelspørsmål. Når skal vi egentlig sette inn innsats for å motvirke utenforskap senere i livet? Og svaret er egentlig veldig banalt. Svaret er så tidlig som mulig. Dette er noe som heter en Heckman-kurve, en forsker i USA som lagde han. Forsket på hvor mye får vi igjen når vi setter inn innsats på ulike tidspunkter i barnas alder.
han fant det veldig tydelig at jo tidligere vi klarte å sette inn innsats, jo mer fikk vi igjen når disse barna ble voksne. Og da mente han arbeidstilknytning, han mente utdannelsesløp, han mente mindre kriminalitet, mindre rus. Helt tydelig. Altså ideelt sett så burde vi sette inn innsats før babyen blir født. Det da vi får mest igjen. NAV, som jeg representerer, har jo en tendens til å tenke at vi møter disse ungdommene, sånn som dere så i starten fra vinneren igjen av, når de blir 18 år og kommer på NAV og trenger sosialhjelp eller en annen ytelse. Men det er egentlig litt feil, for vi skal ikke tenke at vi driver med reparasjon eller fikse problemer som vanskelig å fikse. Vi jo egentlig i forebyggingsbransjen. Hvis vi kan hjelpe disse unge voksne til jobb og til fast tilknytning til arbeidslivet, så vi nettopp med og bidrar til de babyene som ikke født enda. Ikke sant? Til å sørge for at familiene har det bra, så gjør vi en jobb før babyen blir født. Og det en veldig viktig forskjell i måten å tenke på. Men til tross for alt dette her da, så har vi allikevel verdens beste velferdsstat. Og det skal vi faktisk være litt stolte av, selv om det mange som havner på utsiden. Vi har et velferdssystem som bygd opp for å ta vare på de som trenger hjelp. Og det helt unikt. Altså, vi får jo en digital beskjed fra sykehusene når en baby blir født i Norge. Det gjør vi i NAV. Og måneden etter så begynner barnetrygd å løpe. Og vi betaler da ut barnetrygd hver eneste måned på alle barn i Norge til de blir 18. Og denne figuren dere ser her nå, det egentlig bare en illustrasjon av Norges befolkning. Jeg stablet alle årskullene bortover hverandre, så vi starter med 0-åringer, 1-åringer, 2-åringer og så videre. Og så sier høyden hvor mange vi har i hvert eneste årskull. Så de første 18 årene, det får jo alle barn barnetrygd for. Og så slutter jo det, og så ser de at 18-åringene dukker opp på NAV og trenger ytelser. Og det stort sett to ting det handler om når de så unge som 18-19 år. Det den rosa i bånd som sosialhjelp, som jeg snakket om. Og så det den blå som dere ser vokser veldig med alder når vi kommer opp i 50-60 årene. Det uføretrygd. Og de som får uføretrygd når de 18-19 år, husk, dette barn som ble født med psykisk utviklingshemming, kromosomavvik, fødselsskader, og det ingen tvil om at de skal innvilges uføretrygd med en gang. Men dere ser hvordan uføretrygd utvikler seg gjennom voksenlivet, og det for at jo lenger vi har jobbet, jo større sannsynligheter det for at vi utvikler muskel- og skjelettlidelser, svulster og andre typer sykdommer som krever uføretrygd. Men legg merke til hvordan trygdebruken gjennom voksenlivet og yrkesaktiv alderen vokser, men den der, og den trer inn med en gang noen trenger hjelp fra velferdsstaten. Om det fordi du har dårlig helse, trenger sykepenger, eller arbeidsavklaringspenger, eller uføretrygd, eller fordi du får barn og trenger foreldrepenger, eller fordi du ikke har jobb og trenger dagpenger eller tiltakspenger, og så videre og så videre. Og så ser dere det lilla på slutten her, det jo alderspensjon. Vi har jo en pensjonsreform som 10 år gammel, som gjorde at veldig mange begynte å ta ut pensjonen sin når de blir 62. Det jo fullt lov. Og det det mange som gjør. Men dere ser også at fra 67 så tar alle ut pensjonen, så fortsetter jo NAV å utbetale det da, helt til man dør. Og denne modellen, denne virkeligheten vi har i Norge, hvor vi der når du blir født, og vi der helt til du dør, og tar vare på deg, hjelper deg med inntektssikring når du trenger det i voksen alder, det det ingen andre land som har. Og det faktisk sånn nå at Norge bruker utrolig mye penger på velferd, sånn som NAV måler dette. Og dette et eksempel på hva en statistikksjef gjør når han har fritid. Da samler han alle statsbudsjettene i hele verden. Så dette statsbudsjettene på utgiftssiden til alle land i verden. Og de største, USA og Kina, jeg måtte kappe toppen for at de ble så veldig høye, men sånn det rangert. Og pussy nok, eller interessant nok, selv om Norge et veldig litt land, så har vi det 22. største statsbudsjettet på utgiftssiden i hele verden. Og så vi har et enormt statsbudsjett i forhold til hvor mange mennesker vi er. Og så ønsket jeg å se, ok, la oss late som at NAV et land da, bare for å illustrere velferdsstaten i Norge. Så viste det seg at vi hadde vært land nummer 57. Og så utgiftene som på NAVs budsjetter tilsvarer at vi hadde vært land nummer 57 i verden på statsbudsjettene. Vi faktisk litt mindre enn Pakistan, og så vi litt større enn Filippinene. Så det gir jo en litt sånn kontekst for hvor mye penger vi bruker på statsbudsjettet for velferdsstaten gjennom NAV. Og det faktisk sånn at hvis du slår sammen de 80 minste landene i verden, så tilsvarer det omtrent utgiftene til NAV, sånn som det registreres i dag. Så det helt enormt. Men vi har likevel en utfordring foran oss, og dere har sikkert hørt om det. Aldringen av befolkningen blir flere og flere eldre som også skal leve lengre og lengre. Og dette putter en enorm press på det vi kaller for finansieringen av denne fantastiske velferdsstaten som vi tross alt har. Vi får altså flere og flere som skal ha trygd og ikke minst pensjon i årene fremover.
Vi kommer til å få en mindre og mindre andel av befolkningen i arbeidsfør alder, og det er jo de som primært går på jobb, betaler skatter og bidrar til bruttonasjonalprodukt. Og så får vi også da mindre og mindre olje- og gassinntekter i de neste 20-30 årene i forbindelse med det grønne skiftet, og at Nordsjøen går tom for olje og gass. Så klart, det her gjør at det blir veldig krevende å holde på den der fantastiske velferdsstaten. Og det er sikkert mange svar på det, og det vet vi. Det kan hende vi må øke skatter, det kan hende vi må øke pensjonsalder. Men det vi kan gjøre, vi som jobber i NAV, vi som jobber i tiltaksbedrifter, rehabiliteringssentre, arbeidsgivere, vi må passe på, og vi må gjøre alt vi kan for å redusere frafallet fra arbeidslivet. Og så må vi jobbe for å øke inkluderingen til arbeidslivet. Det er på en måte vårt bidrag til å sikre den velferdsstaten også fremover. Og det er det perspektivet at utenforskapet er jo nyttig å se på. Ikke bare i forhold til det jeg sa i stad. Og utenforskap i Norge, det er en samfunnsutfordring. I Norge i dag, mellom 20 og 29 år, altså de unge voksne i 20-årene, vi har drøyt 700 000 unge voksne i 20-årene, tenk dere at dette er alle i Norge mellom 20 og 29 år. Og vi er interessert i å vite, hva driver de med? Og det første, sånn, tenk på fra NAV-perspektiv, så er jo vi opptatt av arbeidslivet. Det første er å se hvor mange av ungdommene våre i 20-årene driver, jobber fulltid. Og da satte jeg grensa på 30 timer. Så hvis du jobber mer enn 30 timer i uka, så er du heltidsarbeidende her. Og 52% av alle 20-årene i Norge gjør det, jobber fulltid. Og så tok jeg alle som jobber deltid. Her er det jo masse studenter og andre, men 18% av alle 20-årene jobber deltid i Norge. Her var jeg litt raus, for jeg sa, hvis du jobber én time i uka, så er du med. For jeg tenkte, ok, da har du tå i arbeidsmarkedet i hvert fall, så jeg skal ikke skille deg ut for den. Så her er alle sysselsatte lønnstakere i Norge, uansett hvor lite eller hvor mye de jobber. I 20-årene, riktig nok. Så det er bra. Og så har vi jo masse studenter i Norge. Det er 10% av alle 20-årene. De er kallet rene studenter, altså de jobber ikke ved siden av. De er bare studenter. Det er jo bra. Tar de ut. Og så har vi 1% av alle i 20-årene. De er selvstendig næringsdrivende. Det er litt sånn vanskelig gruppe, for de jobber jo ikke for noen. De jobber for seg selv. Men de er jo fullstendig med i arbeidsmarkedet og deltakere der, så vi tar de ut. Og så har vi sånn cirka 2% av alle 20-årene som enten er fortsatt i videregående skole, som prøver å fullføre videregående skole, eller som er på utveksling eller reiser rundt i utlandet. Og de tar vi også ut. Men da finner vi ikke så mange flere. Da har vi funnet alle ungdommene våre som jobber, uansett hvor lite det er. Alle som studerer, alle som er selvstendig næringsdrivende, og alle som er på jordomseiling eller studerer på, eller går på videregående skole. Resten da er jo per definisjon utenforskapet fra arbeidslivet. Og der er det mange som får trygd, eller en ytelse fra NAV, og det er mange som får ingenting, som er helt utenfor. Men i sum da, så er det 17% av alle 20-åringene våre. De jobber ikke, de studerer ikke, de er ikke aktive deltakere i arbeidslivet vårt. Og det er 120 000 unge voksne. Smak på det tallet. Og jeg, bare sånn, fordi det kommer av og til opp, majoriteten her har ikke innvandrerbakgrunn. 45 000 av de har innvandrerbakgrunn, altså de er født i utlandet av utenlandskfødte foreldre, men de aller, aller fleste er født i Norge. Og for å bare vise de som får en trygdeytelse fra NAV, så handler dette veldig mye om helse for de unge. Det er over ca. 17 000 av de som står på utsiden av arbeidslivet og som ikke deltar der, får uføretrygd, og drøyt 18 000 får arbeidsavklaringspenger. Men det er de to store ytelsene som de får fra NAV, når de står på utsiden av arbeidslivet i 20-årene. Men for å putte det 120.000-tallet litt i kontekst, da, altså dette er da alle unge voksne i 20-årene som står på utsiden av arbeidslivet, det tilsvarer 5.000 hele skoleklasser. 5.000! Og det er jo kanskje et retorisk spørsmål, men har vi virkelig råd til det? Kan vi liksom være kjent med et sånt fenomen? At så mange står på utsiden av arbeidslivet til enhver tid, blant ungdommene våre? Spørsvaret er sannsynligvis nei. Og dette er jo heller ikke et sånn ungdomsproblem, bare så dere er klar over det. I Norge totalt sett så er det nesten 700 000 mennesker som lever i et, eller er i et sånt type utenforskap. Og da tar jeg fra 20 til 66 år, da, for når du er 67 så kan du jo få pensjon. Og hvis dere bare tenker dere at hvor mange mennesker er egentlig 700 000? Og jeg har et veldig godt bilde på det. For tenk dere at disse 700 000 da, i yrkesaktive alder som er i utenforskap, står og holder hverandre i hendene og starter i Oslo sentrum, og så lager de en sånn menneskelig lenke nordover på E6. Hvor lang blir den lenka? Og svaret jeg vil sjokkere de fleste, den kommer faktisk helt til Namsos i Trøndelag. Så se for dere at det står mennesker i utenforskap i Norge og holder hverandre i hendene fra Oslo til Namsos. Det tar deg 10 timer å kjøre forbi det.
Og tenk på det når du på vei til hytta på Sjusjøen eller noe sånt. Det et massivt tall. Det et voldsomt tall. Og for de som lurer på hvordan jeg vet det, så det bare for at jeg gir hver person en meter. Så det antall meter der fra Oslo til Namsos. Og utenforskap finnes i hele landet. I Vestland så har vi faktisk færrest, hvis du ser på fylkene, i forhold til hvor mange som i et utenforskap. Mens Agder har flest. Dette her nesten hver fjerde i yrkesaktiv alder i et utenforskap, sånn som vi snakket om i sted. Og hvis vi ser på kommunene, så det akkurat nå færrest i Røyrevik i Nord-Trøndelag, eller Trøndelag. Mens det flest på Dyrøy i Troms og Finnmark. Men nesten hver tredje. Og det heller ikke sånn, for at vi, som jeg sa, utenforskap i alle aldersgrupper, og vi har faktisk litt flere i utenforskap når vi nærmer oss pensjonsalderen. Men sammensetningen av de veldig forskjellige. For her det, da, som jeg viste i sted, de grå de får jo i hvert fall en eller annen form for ytelse fra NAV, mens de svarte de får ingenting. Altså de har ingen inntektssikring fra NAV. Og grunnen til at den inntektssikringen vokser med alder, det har jo veldig stor sammenheng med uføretrygd, som vi så veldig tidlig i starten. Mer og flere uføretrygda, jo eldre man blir. Men ta et lite blikk på de ungdommene våre i 20-årene som lever i et utenforskap, altså de ikke i arbeid eller utdanning, og som heller ikke har noen form for inntektssikring fra NAV. Vi snakker altså ca. 60 000 unge voksne. Det et retorisk spørsmål, bare for å putte det i en litt annen kontekst. Hvis vi tenker oss at alle virksomhetene i Norge, privat og offentlig spingelag, alle virksomhetene i Norge som har minst 10 ansatte, hvor mange av disse må de inkludere hver seg for at vi skal fjerne det problemet? Og svaret faktisk en hver. Vi har like mange virksomheter med 10 ansatte eller flere i Norge som vi har ungdommer eller unge voksne i utenforskap uten inntektssikring. Og jeg sier ikke at det blir lett, men jeg sier at det fullt mulig å tenke de type baner. Da. Så hva det da som hindrer disse unge voksne i 20-årene, 60 000 pluss de som på det, nesten det 120 000, da, i å tre ut av dette utenforskapet, og inn i arbeidslivet, eller inn i utdanning, eller inn i varmen, som jeg av og til sier. For det nemlig bare tre hindringer. Det tre ting som står i veien for dem, egentlig. Og det første vi skal jo ha respekt for, det mange som ikke vil inn. Det mange som har valgt frivillig å stå på utsida, av ulike grunner. Det kan være for at du har nettopp fått barn, så du ønsker å være hjemme med barnet til de begynner på skole, for eksempel. Det var veldig vanlig før. Og det kan være at du er hjemme fordi kona di har en jobb som innebærer masse reising, så du har valgt å stå på utsiden av arbeidslivet i en periode, kanskje. Men det også ungdommer og unge voksne som velger å stå på utsiden, eller som ønsker å stå på utsiden, som for eksempel sier det at hvis vi bare kan få uføretrygd, så jeg happy, for da slipper jeg å jobbe resten av livet. Det jo ikke greit. Men felles for de alle at de vil ikke, og det veldig vanskelig å motivere de. Det veldig vanskelig å jobbe med de. Og det ulike virkemidler for det, da, som for eksempel, som har vært brukt de siste årene, med for eksempel aktivitetsplikt på sosialhjelp. Men det en hindring. Folk vil ikke. Den andre hindringen jo de vi normalt jobber veldig mye med. Altså, de kan ikke komme inn. De mangler kvalifikasjoner. De mangler utdanning, de mangler ferdigheter, de mangler kanskje språk, hvis de innvandrere. Og som dere har sett, mange har helseproblematikk. Det ting som må kvalifiseres, ting som må fylles på, ting som må fikses, for at vi skal kunne være aktive deltakere i arbeidslivet. Og så det en hindring til, som vi snakker lite om i Norge. Og det at de unge voksne får ikke lov å komme inn. Og det virker litt sånn rart når man skryter av velferdsstaten og alt det der, men det beste eksempelet her på at ungdom ikke får lov, det hvert år så det 5-6 000 ungdommer som tar yrkesfag, og så får de ikke lærlingplass. De får ikke lærlingplass, de får ikke fullført utdannelsen sin og kommet i arbeidslivet. Og det på tross av at vi skriker etter elektrikere, rørleggere, tømrere, snekkere og så videre og så videre. Og da mener jeg da det samfunnet som legger hindringer i veien for ungdommene våre, ikke de selv. Det som litt sånn vanskelig og problematisk kanskje med disse tre hindringene, for det bare de som finnes, det at dette jo ikke noe NAV kan løse alene, dette ikke noe tiltaksbedrift kan løse alene, det ikke noe helsemyndighetene kan løse alene, det til og med ikke noe utdanningsmyndighetene kan løse alene. Her snakker vi, her virkelig behovet oppe for et tverrsektorielt samarbeid. Alle jobber sammen for å løse samme felles problem. NAV i samarbeid med helse, i samarbeid med utdanning, med veldedige organisasjoner, med tiltaksbedrifter, og ikke minst med arbeidsgivere for å gi dem muligheten. Det det eneste som kommer til å løsne opp eller fjerne disse hindringene. Og hadde vi klart det, hadde vi klart å gjøre noe med dette utenforskapsproblemet for unge voksne, da hadde samfunnsøkonomiske gevinsten vært helt enorm. Tenk dere hvis vi hadde 120 000 unge voksne i utenforskap, tenk dere da at vi klarer å redusere det med 10%.
kan være en realistisk ambisjon. Så vi reduserer utenforskapet med 12 000 unge voksne. Hva ville verdien av det vært for samfunnet vårt? Jo, 6,3 milliarder kroner hvert år. Det er verdien for samfunnet at disse ungdommene jobber og deltar i arbeidslivet fremfor å leve på utsiden. Tusen takk for meg.